bursdag i går, så vi feiret med noe ordentlig greie. Både Fanta og Fanta Exotic. Tror jeg ikke var i seng før 10:30. Nordtug er borte, så er det jo plass til en ny showman i sporet. Sånne ting kommer til å komme jævnlig fremover. Det blir en klikkvinner dette. Se Klæbo gå crazy bananas. Tre VM-gull i banken, så har jeg i samråd med morfar fått tillatelse til å åpne min første rød cola. Det her er sterke saker, altså, gutta. Oi, oi, oi! Det lukter sukker, vet du. Det er farlige saker, det her. Det var jo helt sinnssykt godt, da. Oi, oi, oi! Hurra for meg! Sukkerkick! Hvor skal jeg gjøre? Vi vet hvordan jeg feirer å bli tidenes yngste vinner av Tordeski. Rød seigmann og grønn seigmann sammen. Det er sukkerkick, det. Det er for mye av det gode. Så fortell at jeg ikke har følelser. Jeg har bare følelsene inni kroppen, i stedet for utenpå. Jeg kan gråte masse, hvis du vil det. Se nå, da. Ser du det? Det er en tåre inne der nå. Nei, borte. Han har jo en tendens til å bli litt hissig, men utenfor løypene så er han jo en kjernekar. Han har jo bare fine ting å si om meg, tror jeg. Klæbo! I fucking hate Klæbo! This Klæbo! Nei, men nå må du... Det er jo hans egen feil. Vi ser at det blir knuffing i målområdet her, og jeg må... Nei! Hei! Har du sett? Oi. Det er jo hongemeng i målområdet her. Nei, så ufint. Vi er perlevenner, vi.